Da går vi videre til Ingeborg Helleberg. Hun ansatt som forsker og fagleder for samtidslitteratur for barn og unge ved Norsk Barnebokinstitutt. Og Ingeborg har skrevet en doktorgradsavhandling ved Universitetet i Oslo om Ruth Meyers liv og tekster. Og det da denne avhandlingen som vi skal få høre mer om nå i foredraget «Skeiv kjærlighet i skyggen av Holocaust». Vær så god, Ingeborg. Tusen takk, og tusen takk for invitasjonen til å snakke om den skeive tematikken i Ruth Meyers tekster. Så la meg begynne med å lese fra et brevutkast Meyer skrev til lyriker Gunvor Hofmo, datert 7. april 1941, halvannet år før hun ble drept i Auschwitz. Vet du ikke at 1000 ting inni meg venter på å bli sagt til deg? Vårt liv, vår fremtid, alt det vi iblant bare har snakket om. Vet du ikke at en hel verden inni meg venter på å få utfolde seg for deg? Temaet for dette innlegget altså skeiv kjærlighet i skyggen av Holocaust. Og la meg være helt tydelig. Ruth Meyer ble ikke drept fordi hun var skeiv, hun ble drept som forfulgt jøde. Likevel den skeive dimensjonen i teksten hennes viktig for hvordan vi forstår hennes skriftpraksis og livsfortelling. For det første fordi det påvirket valgene hun tok under jødeforfølgelsen, for det andre fordi skeive stemmer i holocaustminnet fremdeles underrepresenterte. I boka «Mennesker uten ansikt støv» skriver den tsjekkisk-britiske historikeren Anna Hajkova om utfordringen ved å forske på holocaust fra et skjevt perspektiv. De skeive som overlevde holocaust levde i samfunn preget av homofobi, og nesten alle forble tause om sine erfaringer. Homofobien under og etter holocaust har dermed etterlatt et betydelig tomrom i forskningslitteraturen. Det Hajkova kaller det skeive arkivtomrommet. Dette en av grunnene til at Meyers tekster av særegen verdi. I dagbøker og brev tematiserer hun åpent sin kjærlighet til jenter og kvinner, mulighetsrommet og begrensningene for samkjønnede relasjoner. Likevel har den norske offentligheten fram til nylig vært preget av en berøringsangst overfor de skeive temaene i Meyers tekster. Det har lenge vært vanlig å omtale Ruth Meyer og Gunvor Hofmo med forsiktige begreper som venninner eller tvillingsjeler framfor ganske enkelt kjærester. Men som vi skal se, skriver Meyer åpent om forelskelser i jenter og kvinner, hun reflekterer eksplisitt om samtidens forståelse av homoseksualitet, og hun forsøker å formulere et språk og en form for sine erfaringer, i et språk som ofte bryter med datidens sosiale normer og sjangerkonvensjoner. Og mot slutten av dette innlegget skal jeg vende tilbake til brevet jeg nettopp leste fra, for å vise hvordan Meyer valgte å forholde seg til disse normene i sin relasjon til Gunvor Hofmo. Men først litt om hvem Meyer var og teksten hun etterlot. Ruth Meyer ble født i 1920 i Wien, i en sekulær øvre middelklassefamilie. Etter novemberpogromene i 1938 flyktet hun fra Østerrike og kom til Norge som 18-åring. Her ble hun tatt imot av en norsk vertsfamilie i Lillestrøm, der hun fullførte videregående skole før hun begynte å arbeide på ulike gårder gjennom den norske arbeidstjenesten. Det var i denne perioden hun møtte Gunvor Hofmo. Og Meyer slet også i perioder med angst og var innlagt i 3 måneder på Ullevål psykiatrisk avdeling. Senere ble hun kunststudent i Oslo og jobbet som aktmodell og drømte om et liv som kunstner. Men den 26. november 1942 ble hun, sammen med 528 andre jøder i Norge, arrestert av norsk politi og deportert med lasteskipet DS Donau. Kort tid etter ble hun drept i Auschwitz. Ruth Meyer skrev dagbøker fra hun var 12 til hun var 22 år, og hun etterlot seg en omfattende samling som ble bevart av både familien hennes og av Gunvor Hofmo. Så til tekstmaterialet jeg baserer meg på. For etter Hofmos død i 1995 overtok Jan Erik Vold Meyers etterlatte tekster. Han bearbeidet, oversatte og redigerte dem,
og i 2007 ble boka Ruth Meyers dagbok utgitt på Gyldendal forlag. Boka ble mottatt som et etterlengtet vitnesbyrd og dokumentasjon over holocaust. Den sentrerer Meyers liv rundt jødeforfølgelsen, og Meyer har for ettertiden fått en sentral plass i det kollektive minnet om holocaust, som et symbol på et jødisk offer, ofte omtalt som vår Anne Frank. Wolds bok har vært avgjørende for å gjøre Meyer kjent. Samtidig er det viktig å påpeke at den boka representerer én mulig tolkning av hennes livsfortelling og skriftpraksis, men ikke den eneste. Etter utgivelsen Ruth Meyers dagbok donerte Wold Meyers originaltekster til Holocaust-senteret i Oslo. Kort tid etter ble arkivet etter Ruth Meyer opprettet. Det inneholder 8 dagbøker, 69 brev, samt papirer, tegninger, malerier og fotografier. Og i 2024 leverte jeg avhandlingen Ruth Meyers plass i lys av kollektive minner og livsskriving. Her leser jeg Meyers tyske originaltekster på nytt, men på en annen måte enn som holocaust-dokumentasjon. Jeg avdekker hvordan Meyers skriftpraksis kan forstås som livsskriving, og som en aktivistisk skrivehandling. Mitt arbeid representerer altså en tilbakevending til Meyers originaltekster som jeg leser ved hjelp av teorier innen livsskriving. Begrepet livsskriving betegner både en sjanger og en metode. Som sjanger betegner livsskriving fortellinger som tar utgangspunkt i levde liv, ens eget eller andres, og fungerer dermed som et paraplybegrep for undersjangere som brev, dagbøker og biografier. Som metode synliggjør livsskriving mangfoldet av måter vi skaper og uttrykker våre livserfaringer på, og hvordan livsnarrativ er forankret i kulturelle, politiske og sosiale kontekster. Å analysere tekster som livsskriving handler derfor ikke om å finne en autentisk stemme eller å hente ut dokumentariske fakta. Hensikten er snarere å undersøke hvordan mennesker navigerer i normer, diskurser og relasjoner, hvordan de håndterer motstridende krav, ambivalente følelser og frykt, og hvordan de gir alt dette mening i narrativ form. For Meyers dagbøker består ikke bare av hverdagslige nedtegnelser og observasjoner. De inneholder også dikt, fortellinger, fiktive dagbøker og brev. Det etterlatte tekstmaterialet kan derfor betraktes som en form for eksperimentell livsskriving, der skillet mellom det fiksjonelle og det biografiske ofte fremstår glidende og utydelig. Kanskje nettopp fordi temaene Meyer tar opp er skrevet i en tid preget av et mangelfullt og begrenset språk rundt skeive erfaringer. Eksperimentell livsskriving forsøker nemlig ofte å uttrykke sider ved erfart virkelighet som ikke lar seg formidle innenfor konvensjonelle språknormer og sjangergrenser. Og som litteraturviter har mitt fokus derfor vært på hvordan Meyer tematiserer skeiv kjærlighet både i fortellinger og dagboksnotater. Og her bruker jeg begrepet skeiv som norsk variant av det engelske queer. Poenget mitt er ikke å bevise at Ruth Meyer var lesbisk, og det er heller ikke relevant å påvise at hun hadde seksuelle relasjoner med kvinner. Queer-teori åpner for at begrepet skeiv omfatter mer enn kategorier som lesbisk eller homoseksuell. Det inkluderer også ulike kjønnsuttrykk og praksiser som utfordrer heteronormative forestillinger om femininitet og maskulinitet. Og ut fra disse perspektivene skal jeg nå vise hvordan samtidens syns på homoseksualitet begrenset Ruth Meyers handlingsrom, samtidig som hun gjennom skrivingen sin utfordrer og opponerer mot slike normer. For allerede i sin første dagbok som 13-åring i Wien stiller Meyer grunnleggende spørsmål ved sin egen seksualitet. Hun beskriver både frykten for at hun kan være homoseksuell, og sine gjentatte forsøk på å finne svar gjennom å slå opp i leksikon og spørre familiemedlemmer. Til slutt finner hun en forklaring som midlertidig beroliger henne. Hun skriver: Vi, Kate, en venninne, og jeg snakker mye om disse tingene, det seksuelle. For øvrig er det med homoseksualitet for lengst over. Tante Ada har forklart det så fint for meg.
En som i sin kjærlighet er blitt veldig skuffet når to mennesker ikke passer sammen, har da samme seksuelle samkvem med en av sitt eget kjønn. Med tanke på samtidens syn på homoseksualitet er Mayers bekymringer lett å forstå. Leksika fra 1930-årene, som vi vet hun konsulterte, beskriver ofte likekjønnet seksualitet som utuktig og kriminell, med strafferamme opp til 1 år. I Østerrike, i motsetning til Norge, gjaldt denne loven også for kvinner. Samtidig ble kvinnelig homoseksualitet oftere omtalt i østerriksk presse på begynnelsen av 1930-tallet, der kvinner som ble antatt å være lesbiske, ble uthengt som moralsk degenererte og som trusler mot ekteskapet. Det er kanskje også derfor Mayers første lengre refleksjon rundt samkjønnet kjærlighet, som for øvrig bare finnes i arkivet, fremtrer i en fiksjonell form. I hennes andre dagbok fra Wien, skrevet som 15-åring, åpner hun med et sterkt behov for å skrive ut noe hun ikke helt klarer å artikulere i dagboksform. Jeg er svært utilfreds med meg selv. Det er et eller annet som vil ut av meg, jeg vet ikke hva. Jeg vil skrive teaterstykker, noe jeg selv har opplevd. Jeg skriver nå noe jeg selv har opplevd, og det skal være dette med Lorry. Som det at jeg og Lorry tross alt har det fint sammen nå. Lorry er en venninne som Mayer har et komplisert forhold til. I dagboken skriver hun blant annet at hun blir sjalu når Lorry går i arm med andre jenter. Fortellingen som følger dette sitatet over består av 4 brev fra den fiktive karakteren fattigjenta Gertie til hennes rike og like fiktive venninne Jolly. I brevene uttrykker Gertie sin kjærlighet til Jolly og gjør det samtidig klart at brevformatet gjør det mulig å si ting hun ellers ikke våger å uttrykke. Blant annet lar Mayer Gertie skrive at «Vet du, du får ikke le av meg. Vet du, jeg er glad i deg slik du ikke kan forestille deg. Jeg drømmer ofte om deg på natten. Da er du så deilig, så deilig. Da tørker du tårene fra øynene mine og stryker meg. Vet du, det er så deilig når man kan si en person alt, og når jeg vet at du er glad i meg. Når Jolly senere beskylder Gertie for ikke å like gutter, forsvarer hun seg med at hun bare ikke har funnet den rette gutten. En forklaring som speiler tante Adas tidligere rasjonalisering overfor Mayer. Og slik oppstår en tydelig sammenveving mellom de fiktive tekstene og de personlige dagboksnotatene. Akkurat som Gertie finner et språk for sin kjærlighet gjennom brevskrivingen, finner Mayer et uttrykksrom ved å tematisere samkjønnet begjær gjennom fiktive karakterer og stemmer. I tillegg til andre fiktive tekster finnes det også flere eksempler på at Mayer beskriver selverfarte forelskelser i dagboksnedtegnelsene sine. Som 16-åring forelsker hun seg i klassevenninnen Lizzie Kantor og skriver «Jeg rett og slett elsker Lizzie Kantor. Det er overdrevent. I natt drømte jeg at hun ga meg et kyss. Jeg er nysgjerrig på kjærligheten.» I nesten et år er hun avstandsforelsket og lengter etter at klassevenninnen skal legge merke til henne. I retrospekt skriver hun «Gjennom hele min skoletid har jeg elsket Lizzie. Lizzie Kantor. Fremdeles har dette navnet slik en fantastisk søt duft for meg.» 1,5 år etter at Mayer har flyktet til Norge og bor hos den norske vertsfamilien i Lillestrøm, møter hun den 3 år yngre Agnes. De 2 er sammen på kveldstid og går arm i gatene. Og Mayer skriver «Armen hennes hviler i min, og jeg føler varmen fra henne. Hun sier bare kjærlige ting. Hun sier at hendene mine er gode, at alle mennesker er like glad i meg.» Videre beskriver hun hvordan kroppen er helt varm av drømt kjærlighet og ømhet når hun våkner etter å ha tilbrakt en kveld med Agnes. Beskrivelsen av relasjonen til Agnes bærer preg av en inderlig lengsel og intimitet, noe Mayer sammenligner med følelsene for Gunvor Hofmo et halvt år senere. Om Hofmo skriver hun «Jeg lengter sånn etter henne. Ikke engang for Agnes har jeg følt så dypt. Gunvor har gitt meg mer.» Mayer blir kjent med Gunvor Hofmo under kvinnelig arbeidstjeneste på Feiring gård, senhøsten 1940.
Ikke lenge etter dette første møte med Hofmo konstaterer hun for seg selv at hun tiltrekkes av både menn og kvinner. Når man er sånn som jeg, er det vanskelig å elske. Jente eller gutt. Noen måneder etter dette igjen får hun et angstanfall som fører til innleggelse på psykiatrisk avdeling på Ullevål i Oslo. Dagen før innleggelsen beskriver hun en episode med Hofmo der de ligger i samme seng og berører hverandres kropper, kanskje for første gang. Jeg merket kroppen hennes som en anelse. Jeg kvalte den ømhet som steg i meg. Jeg var nervøs, jeg skalv. Nå var jeg hos henne. Gunvor skjøv en pute under hodet mitt. Jeg visste, hun er her. Og min nervøsitet var som bortblåst. Det var som en god drøm. Lyset hadde vi slukket. Til tross for at Meyer gjennom hele sin skriftpraksis beskriver lidenskapelige forelskelser i jenter og kvinner, erkjenner hun ikke uten videre at hun er homoseksuell. I alle fall ikke i henhold til datidens medisinske diskurs, der homoseksualitet ble forstått som unaturlig og usunt. Når hun blir konfrontert av en psykiater om sin seksualitet, skriver hun tvetydig i dagboka. Jeg kan ikke for at jeg føler så dypt for henne. Legene har sikkert trodd at jeg i denne forbindelsen har unaturlige anlegg. Det er ikke tilfellet. Det jeg føler for henne er helt naturlig. Jeg føler meg sjelelig knyttet til henne. Det finnes ikke den fjerneste antydning til kroppslig begjær i meg. Men det kan hende at jeg har et kjærlighetsbehov som krever sitt uttrykk, der Gunvor er et kjærkomment objekt. Og her er konteksten avgjørende for tolkningen. Blant annet hadde Håkon Sætre, overlege på Ullevål psykiatrisk avdeling, der Meyer ble innlagt, nylig bidratt i boka Mentalhygiene. En av medforfatterne beskrev der homoseksualitet som asosiale og abnorme kjønnsdrifter. Han argumenterte også for å opprettholde straffebestemmelsen mot homofile for å forhindre at driften skulle gi åpne utslag. Det er derfor ikke overraskende at Meyer uttaler seg forbeholdent om sin seksualitet. En annen forklaring kan være at hun motsetter seg selve diagnosen homoseksuell, forstått som unaturlige anlegg, og ideen om samkjønnet kjærlighet som feil. Hennes opplevelse av følelsen hun har for Hofmo beskriver hun derimot som positive og naturlige. Hun skriver, «Hva Gunvor har levendegjort for meg, er det gode i meg. Hun har vist meg, minnet meg om hva det å leve innebærer.» Etter innleggelsen på psykiatrisk avdeling vender Hofmo og Meyer tilbake til kvinnelig arbeidstjeneste, hvor de arbeider på ulike gårder. Oppholdet blir imidlertid kortvarig for Meyer. Som følge av nye restriksjoner mot jøder får hun ikke lenger fortsette i arbeidstjenesten. De to flytter i stedet sammen til en bondegård på Nedre Søberg, nær Trondheim, hvor de leier et rom og arbeider som gartnere. I Meyers beskrivelse av denne tiden åpner det seg et tydelig mulighetsrom. Et sted hvor hun og Hofmo kan leve i en samkjønnet relasjon med en større grad av frihet enn tidligere. Hun skriver, «Her er vi helt frie, i et stort rom med 2 senger, et bord og en ovn. Utsikt mot et høstlig landskap. Vi er ikke redde for vertinner som spør oss søtt om vi snart har tenkt å flytte. Vi behøver ikke engstelig liste oss opp trappen mer, av redsel for bestyrerinnen. Her er vi frie.» Beskrivelsen av friheten på Nedre Søberg vitner samtidig om erfaringer med fordømmelse og sosial regulering i miljøene de tidligere har bodd i. På gården opplever Meyer dager og netter preget av intimitet og nærhet, men også en underliggende sorg over vissheten om at denne tilværelsen ikke kan vare. Hun skriver, «Nettene er alt blitt mørke, og jeg ser ikke Gunvor om natten når hun ligger ved min side som et lite barn. Om våren, om sommeren, så jeg øynene hennes se på meg om natten. Så dype, så utgrunnelige, så usigelig triste iblant. Nå føler jeg bare munnen hennes og den sarte huden og hører henne si, «Det er så deilig at du ligger her ved siden av meg.» Gjennom disse skildringene fremstår Nedre Søberg som et av de få rommene hvor kjærligheten mellom Meyer og Hofmo kan utfolde seg. Uforstyrret, men også et rom som senere skal lukke seg.
Ikke lenge etter oppholdet skriver Meyer om relasjonen deres, der hun også nevner homoseksualitet i dagboken. De neste dagboksidene revet ut, uvisst av hvem, og når tekstene starter igjen, det midt i en setning. Her dreier det seg om hvorvidt de to kan fortsette relasjonen eller ikke. Skal vi gå fra hverandre? Skal vi bli? Jeg tror ikke vi kom til noen avgjørelse i går, men dagen etter sto vi opp med så kalde øyne, og jeg hadde vissheten i meg, forbi. Og jeg elsket henne like høyt for det, da vi sa adjø til hverandre i byen. Når jeg legger bort pennen og tenker på hvordan man har revet henne fra meg, da det så grusomt. Uten grunn, uten grunn. Årsaken til bruddet blir ikke direkte beskrevet i dagboken, utover at det ikke skyldes manglende kjærlighet fra Meyers side. Setningen «Når jeg tenker på hvordan man har revet henne fra meg», antyder at det kan ha vært utenforliggende grunner til at de går fra hverandre. Grunner hun hverken deler eller forstår. Kanskje handler det nettopp om presset fra sosiale normer og samfunnets fordømmelse av skeiv kjærlighet. Og nå jeg over på noen avsluttende betraktninger om betydningen av det skeive i Meyers tekster. For som vi har sett, gjennomgår Meyer en utvikling fra og som tenåring å stille spørsmål ved sin seksualitet og lure på om homoseksualitet skyldes mangel på heterofil partner, beveger hun seg gradvis mot en kritisk holdning til samtidens psykiatriske diskurser. I stedet begynner hun å formulere sitt eget språk for den kjærligheten hun føler for kvinner. Ruth Meyer fremstår med andre ord som en motstemme i sin egen tid, som gjennom relasjonen til mennesker hun elsker, skriver seg ut av kjønn og seksualitet som fastlåste kategorier. Hun elsker mennesker uavhengig av kjønn og relaterer seg til dem ut fra sin egen forståelsesramme. Det samtidig naturlig å spørre hvilken relevans den skeive tematikken i Meyers tekster har i en historisk kontekst, og hvilken overføringsverdi den eventuelt har for samtiden. Et svar at det påvirket valgene hun tok under jødeforfølgelsen. Ifølge Jan Erik Vold hadde Ruth Meyer og Gunvor Hofmo konkrete planer om å flykte til England eller Sverige. Han mener at Hofmo likevel avviklet alle fluktplaner av familiehensyn, og at Meyer valgte å bli i Norge fordi hun ikke ville forlate Hofmo. Sett i ettertid fremstår hennes nære relasjon til Hofmo som en mulig årsak til at hun fortsatt oppholdt seg i Norge da arrestasjonen fant sted den 26. november 1942. Et annet svar på hvorfor den skeive tematikken viktig, at tekstene informerer oss om en av historiens stemmer. En stemme som forteller om undertrykkende diskurser, om hvordan hun håndterte og bearbeidet disse, og hvordan hun ga alt dette mening i tekstene sine. Og med det lar jeg Meyer få siste ord. Sitatet jeg skal lese fortsettelsen av brevutkastet til Hofmo som jeg innledet dette innlegget med. Her uttrykker Meyer sine følelser for Hofmo og beskriver hvordan hun håndterer og forholder seg til dem. Jeg overdriver. La meg overdrive. La meg gjøre det. Jeg vil overdrive. Den følelsen jeg har i meg for deg, jeg vil gjøre den større. Vil la den lyse i alle farger. Og den kommer til å bli stor. Den kommer til å lyse i alle farger. Den lyser allerede nå. Takk. Ja, da det noen som har noen spørsmål? Jeg vet ikke hvor lang tid... 5 minutter. Ja. Ja. Men kunne du si noe, det var veldig fascinerende å høre på deg, veldig spennende innlegg. Men kunne du si noe, hadde du noen kontakt med noe nettverk, homoseksuelt nettverk, enten av kvinner eller av menn, eller det noe sånn antydning til det de skriver? Nei, de skriver ikke det sånn eksplisitt, men de befant seg jo i en venninnegjeng i den arbeidstjenesten,
hvor det i det minste kan se ut til at det en åpenhet overfor samkjønnede relasjoner, og hvor den ene kvinnen blir kalt Petter. Hvem vet om det har noe relevans for hvordan det miljøet egentlig så ut, men jeg tror ikke de hadde noe liksom, nettverk på den måten utover at det var på en måte kanskje en åpenhet da, i de arbeidstjenesten for kvinner. Ja. Veldig bra foredrag, Alexander Oppmuseum. Du nevnte jo på at Jan Erik Volds tolkning av dagboka jo en tolkning på en måte. Hvor viktig det med nytolkninger? Det du har jo framstilling nå jo en nytolkning av materialet. Hvor viktig det med de nye bidragene? Ja, jeg tenker jo det altså, når det gjelder Ruth Meier da, så tenker jeg at det en veldig kompleks fortelling som tar opp flere ulike temaer, og den gangen da Jan Erik Vold utgav boka, så var det jo også en tid hvor på en måte man trengte kanskje flere holocaust-vitnesbyrd, og den ble veldig sånn sentrert i den retningen. Og det viktig. Samtidig så finnes det andre aspekter som jeg har vært opptatt av, for eksempel både det skeive, men også kjønnstematikken, hvordan hun som kvinne opplevde den tiden i Norge. Og så tenker jeg også at altså hun jo ikke entydig, hun kommer fra en sekulær familie og føler seg ofte fremmedgjort i det jødiske, mer sånn tradisjonelle grupperingene. Så den utviklingen hun går igjennom, hvordan hun blir liksom påtvunget en identitet, og også tar rollen som et slags vitne av og til, men ja, altså det et komplekst materiale, og det var jo ikke skrevet for en offentlighet, det jo dagbøker. Så det også liksom et viktig poeng å få med inn. Så jeg har jo hatt en litt annen tilnærming enn Vold. Jeg tror det viktig å tematisere det og aktualisere materialet hele tiden. Ja. Hvis det flere spørsmål, så kan jeg si takk. Takk.